heter Trond Johansen. Jeg har utdannelse fra Kunst- og håndverksskolen i Oslo. Og jeg har tatt en bachelor og en mastergrad med hovedvekt på metall og metallfag. Jeg vil si at fellesnevneren for tingene jeg lager er oppfinnelser. Jeg merker at jeg er veldig drevet av det å prøve å finne på noe nytt. Prøve å løse det på en annen måte enn det har vært løst før. Ikke fordi den løsningen heller er bedre, men rett og slett fordi tilfredsstillelsen i å løse noe på en måte som det ikke har blitt gjort før er veldig stor. Stolen er bygget på vektstangprinsippet. Og i et vektstangprinsipp så legger man en vektstang an på et punkt for å vippe noe eller flytte noe som er tungt. Og det punktet man legger an vektstangen på, det heter fulcrum. Og hele konseptet med dette sitteredskapet er at all vekt til både deg selv og stolen, det hviler på føttene. Sånn sett så er føttene det som er fulcrum i det fysiske prinsippet som man viser da. Hver eneste del på stolen er håndlagd. Jeg fant vel etter hvert ut en form for grammatikk i hvordan jeg valgte å bruke materialene. Stålet ble brukt der det trengtes vekt og lodd og soliditet. Aluminium ble brukt der man trengte bærende konstruksjoner, men likevel måtte ha en lett vekt. Og treverk brukte jeg primært der hvor stolen skal være i kontakt med mennesket.